Ja, velkommen til en kort liten video om hvordan du kan bruke serveren ib101.himmelde.no som kjøremiljø i kurset IB102. Det betyr altså at du bruker en LAMP stack i stedet for en RAMP stack som du har installert lokalt på maskinen din. Så alle sammen har jo en hjemmeside på IB101. Den kan du bruke til å kjøre PHP-kode. Og det er satt opp Samba-støtte. Så hvis vi går i Windows utforsker og mapper opp en network drive, så er det den vanlige syntaksen. To skråstreker, servernavn og studentnummeret. Koble til, og så er det studentnummeret igjen. Og så Samba-passordet som dere må få fra meg. Og det går kanskje litt tregt, men etter hvert så er du koblet til. Den her skal gi deg tilgang rett til www-mappa, som er det som vises på hjemmesiden. Så for å verifisere det, så kan vi jo sjekke om den logofila der vises i nettleseren. Hvis vi skriver logo, jpeg bak der, jep, det stemmer. Så da vet vi at den mappa her, den går rett til www, så det vi legger her, det vil bli kjørt. Og vi har laget en liten testfil for dere, bare for at dere skal kunne se hvordan den ser ut. Og det som er viktig å legge merke til her, det er to innstillinger for at dere skal gjøre lettere å debugge feil som dere gjør. Ellers så kommer den vanlige PHP-koden nedover, og du kan selvfølgelig bruke include og require og alt sammen som du har lyst til. Og mer er det egentlig ikke. Det er bare å kontakte meg for å få en satt opp Samba for ditt studentnummer på serveren ib101.himmelde.no. Det her det virker på labben A075 og A076. Det virker over VPN hvis du sitter hjemme. Og hvis IT-avdelingen har gjort jobben sin, så skal det virke hvis dere er på EduRoam på høyskolen. Takk for meg.